antageligvis noen ammunisjonslagre der, sånn, tipper jeg. For meg, da. Det er typisk tak i rammene. Ja, det har vært sånn heis opp i midten. Det trenger jo pelt opp. Den dør her. Så er Bård som står fast inni. Vi kan gå bort til enden der. Der borte er nedgang til likens på andre siden. Så her ute, her ser jeg faktisk ut her. Borti her og så